Tusen takk, Sylvia, og vi veldig takknemlige for menneskene som tar standpunkt for Jesus. Det er derfor vi eksisterer som menighet, å kunne lede andre i en forhold til Jesus og oppleve han selv og den vakre evangeliet han har gitt oss i sitt ord. Så vi er takknemlige for Maria som ble døpt i dag i Halden, og vi skal absolutt ta med hilsen fra Hønefoss dit. Vi kan også glede oss over at i 2 uker fra i dag så skal vi ha dåp her i Hønefoss den 29. august. Og det er 3 stykker som skal døpe seg. Marianne, du gleder deg å døpe deg. Vi er veldig glad for at du tar den standpunkt. Også Holger skal døpe seg. Også en interessant historie med Holger. Han har jo ikke vokst opp som adventist, men besøkte vår menighet for cirka litt over 1 år siden, og har følt seg veldig varm tatt imot her. Bakgrunnshistorien er jo litt interessant, fordi du er fra Tyskland, og vi har en tysk familie her, Andreas og Beatrice. Og Andreas sa, jeg ønsker å ha en bibelstudie med noen. Og så sa jeg, la oss be for deg, og vi ba sammen at han må finne en som han kan studere Bibelen med. Og like etter hva kom du i menighet. Og de har hatt på tysk bibelstudie hele året. Så Gud leder menneskene til hverandre, og det er godt å kunne samarbeide med den hellige ånd. Og så er det Joanne som også blir døpt. Noen av dere har blitt kjent med henne. Hun vokste opp som en adventist, men tok liksom avstand fra det, men ønsker å komme tilbake til Gud og tilbake til menigheten. Så vi gleder oss veldig over disse 3 som blir døpt i 2 uker fra i dag. Og la oss være i en åndens, la oss be videre at Gud må lede oss gjennom hans ånd til menneskene som trenger hans ord. Jeg er veldig takknemlig for å kunne studere sammen med dere romerbrevet, og som dere vet så har vi egentlig vært i en serie her i menigheten gjennom romerbrevet, og i dag så skal vi lande, for i dag har vi kommet til de siste kapitlene i romerbrevet. Jeg begynte med denne serien helt tilbake i februar, og begynte med romerbrev, introduksjon til kapittel 1, så ble vi jo avbrutt av koronakrise, og så tok vi det opp etterpå, og nå har vi faktisk kommet til slutten av boken. Tilsammen så er det 10 presentasjoner, 10 taler. Det er den 10. i dag. Og hvis du har lyst til å gå tilbake og se på noen av disse bibelstudier rundt romerbrevet, så kan du besøke vår YouTube-kanal, Hønefoss, Adventistmedia. Og så der ligger alle 9 taler, og så blir jo den filmet akkurat nå. Vi er livestream i dag, så de som følger med på livestream, velkommen til gudstjeneste her i Hønefoss. Dette er også en mulighet for deg å dele disse presentasjonene med andre som også har lyst til å studere Guds ord. Jeg har syntes det har vært helt fantastisk å studere romerbrev sammen med dere. Det er faktisk en av mine yndlingsbøker i Bibelen. Det er en panoramaoverblikk av evangeliet som Paulus gir oss. Og kapittel 1-11 gir oss en fantastisk overblikk av hva evangeliet er. Og når vi da kommer til kapittel 12 og 13, og nå i dag skal vi se på 14, 15 og den siste kapittel 16, så har vi den praktiske anvendelse av evangeliet. Og vi skal begynne i dag, ikke i romerbrev kapittel 14, selv om vi skal komme der veldig snart, men jeg har lyst bare til å ta deres tanke tilbake til romerbrev kapittel 1 og vers 16 og 17, som er på mange måter kjerne i romerbrevet, og alt bygges på disse 2 vers, og vi skal også se hvordan de siste 3 kapitlene i romerbrevet bygges på dette som Paulus skriver i kapittel 1 og vers 16 og 17. Men før jeg leser det, har jeg lyst til å be en gang til at den samme ånd som inspirerte Paulus til å skrive disse ord skal også inspirere og lede oss i våre tanker i dag, skal vi be sammen. Himmelske Far, takk at vi kan komme til ditt hus. Takk for din hellige ånd. Takk for hvordan du jobber med menneskene, og takk hvordan du jobber med oss. Og i dag, Herre, i det vi leser romerbrevet, så ber jeg at din ånd må jobbe i våre liv. Vi tar fatt på løftet i Jesaja 55, vers 11, at ditt ord ikke må vende tomt tilbake, men utføre det du har behag i. Takk, Herre, for din godhet. Og vi ber disse tingene i Jesu navn. Amen.
Paulus sier i Romerbrevet kapittel 1, vers 16 og 17, kanskje noen av de mest kjente versene i Romerbrevet, kanskje noen av de mest kjente versene i det Nye Testament, så sier Paulus det følgende: «For jeg skammer meg ikke over Kristi evangelium, for det er Guds kraft til frelse, for hver den som tror, for jøde først og så for greker, for i det, i evangeliet, blir Guds rettferdighet åpenbart, av tro til tro, som det står skrevet, den som er rettferdig av tro skal leve.» Og det er liksom, som vi kaller på engelsk, the nucleus, det er kjerne av alt som kommer etterpå. Gud har gitt oss evangelium. Evangelium er de gode nyheter om Jesus. Det er Guds kraft som er åpenbart gjennom det Jesus har gjort for oss. Og i det Paulus skriver til de første kristne i byen Rom, i den romerske byen, så skriver han om denne kraften og hvordan den kan bli en del av vårt liv. Han bygger dette opp gjennom disse kapitlene. Han viser oss hva synd er og hvordan vi trenger en frelse. Han viser oss at vi kan få en ny identitet i Jesus Kristus. Han viser oss den kampen som alle går gjennom med selve, men hvordan vi kan la selve dø sånn at Jesus kan leve. Han viser oss Guds kjærlighet og hvordan Gud er på vår side, hvordan Gud Faderen, Gud Sønnen og Gud den Hellige Ånd er for oss i denne kampen mot synd. Og så viser han oss hvordan han har et byrde for sitt folk, for israelittene. Og vi har vært gjennom disse mer vanskelige kapitler, men samtidig utrolig vakre kapitler, kapittel 9, 10 og 11, hvor han har et stort byrde for israelittene, at de skal også komme til en anerkjennelse av frelseren Jesus, at han er Messias. Og så, i vår siste tale for en del uker tilbake, så vi på kapittel 12 og 13, hvordan denne evangeliet som er fremstilt i en panorama oversikt i de første 11 kapittel, nå ble veldig praktisk. Det er som om evangeliet får hender og føtter. Evangeliet får en munn til å tale, til å bevege seg inn i verden og gjøre en endring blant mange menneskene. Og i kapittel 12 så vi hvordan den evangeliet leder oss til å være aktiv i menigheten. Det hjelper oss til å være som en menighet er, som en kropp med lemmer, en lege med lemmene, og alle lemmene må være aktive. Åndelige gaver er gitt til enhver til å kunne fremme denne evangeliet. Kapittel 12 handler om å vise kjærlighet til hverandre og være en ekte kristne, en etterfølge av Jesus. Og så vi på kapittel 13 som handler om å være lydig overfor øvrighetene. Og så snakket vi litt om, Paulus var ikke så veldig opptatt nødvendigvis å rive ned alle strukturer som fantes, selv om de strukturene ikke var idealt. Men han ønsket at evangeliet skulle vises fram, selv i utfordrende situasjoner. Og så kommer vi nå til kapittel 14. Og det er interessant, for i kapittel 14 så tar Paulus fram noen saker som var veldig viktige i det første århundret. Og jeg tror noen av de prinsippene som ble tatt fram i kapittel 14 kan være også viktige for menigheten i dag. Det er ikke de samme saker som vi nødvendigvis står overfor som er nevnt i kapittel 14. Men vi kan se at det er en prinsipp som Paulus løfter fram som er utrolig viktig for menigheten i dag, og det kommer vi til å se. La oss lese de første fire vers i kapittel 14, Romerbrevet kapittel 14, og jeg begynner i vers 1. Dere skal ta dere av den som er svak i troen, men ikke for å sette dere til doms over forskjellige meninger. Den enes tro gjør at han kan spise alt, men den som er svak spiser bare grønnsaker. Den som spiser må ikke forakte han som ikke spiser. Og den som ikke spiser må ikke dømme han som spiser. For Gud har tatt imot ham. Hvem er du som dømmer en annens tjener? Han står eller faller for sin egen herre. Sannelig, han skal bli stående. For Gud er mektig
til å holde han oppe. Og det som Paulus sier her veldig viktig å kunne forstå i en kulturell sammenheng av tingene som skjedde i det første århundret. Hvis vi leser dette uten av den historiske kontekst, ja, så kan vi begynne å få mange tanker. Noen av dere som bare spiser grønnsaker her? Ok, dere de svake blant oss. Noen av dere som liker kjøtt? Dere de sterke blant oss. Det det Paulus sier her? Hva det egentlig Paulus sier her? Det veldig interessant å kunne sammenligne dette med andre skriftsteder og andre steder hvor Paulus faktisk belyser akkurat det han snakker om her. Det var ikke for ingenting at jeg begynte med Romerne kapittel 1, vers 16 og 17, og minne dere på kjernen i romerbrevet. For kjernen i romerbrevet at evangeliet skal gå til jødene og grekene. Med andre ord, den skal gå til alle. Og når evangeliet går til alle, og ofte grekere, det brukt på en måte til å henvise til hedninger, alle andre som ikke jøder. Evangeliet skal gå til jøder og ikke jøder. Det skal gå til alle nasjoner, alle kulturer. Det var jo siste befaling som Jesus ga. Han sa, gå og forkynn meg for alle. Først i Judea, så i Samaria og så til hele verden. Når evangeliet beveger seg i forskjellige kulturer, ja, så kan det komme noen utfordringer. For kulturer veldig annerledes. Og i Romerbrev kapittel 14, så det at Paulus han tar fatt på denne problematikken som fantes i det første århundret. Og det at evangeliet var tatt imot av jøde, evangeliet var tatt imot av grekere, evangeliet var tatt imot fra de som bodde i Italia, i Rom. Og gjennom alle disse kulturer, ja, så hadde de forskjellig bakgrunn. Men de tok imot Jesus, som det sier. De tok imot frelsens budskap. Men på grunn av det bakgrunn som de hadde, ja, så ble dette litt annerledes fra person til person. Og så var det noe med mat. Det var noe som var et liten stridsspørsmål når det gjelder hva skulle man spise og ikke spise. Og jeg har lyst til å ta dere med til en annen avsnitt hvor Paulus belyser hva han egentlig snakker om i Romerne 14. For i Romerbrev kapittel 14 så tar han for gitt at de forstår hva han mener når han sier dette. Men vi må ha litt kontekst her til å se den historiske sammenheng. Så slå opp sammen med meg til 1. Korinterbrev. 1. Korinterbrev kapittel 8. 1. Korinterbrev kapittel 8. Og jeg tror etter vi har brukt noen få minutter i 1. Korinterbrev kapittel 8, i det vi beveger oss tilbake til Romerbrev kapittel 14, så tror jeg at vi kan sette ting i en litt bedre perspektiv. Korinterbrev, 1. Korinterbrev kapittel 8. For i byen Korinth så hadde de en veldig likt utfordring som fantes i Rom. Og det var at det var mange jøder som hadde kommet til troen, og det var mange ikke-jøder som hadde kommet til troen. Og de så litt forskjellig på dette her med mat som var offret til avguder. Og på den tiden var det ganske vanlig i den hedenske verden at de skulle dedikere maten til avguder, og så etterpå så skulle de selge det på marked. Og da hvis du kom på marked til å kjøpe maten din, så visste du, eller så kunne du i hvert fall få kunnskap om dette, at maten som du kjøpte, det var faktisk dedikert til avgudet. Også spørsmål i det første århundret, spørsmål i menigheten i Korinth og også i Rom, og i mange andre byer hvor Paulus hadde jobbet, var, skal man kjøpe maten som dedikert til avgudet? Fordi, går det an å spise denne maten, eller ikke? Og la merke til hva Paulus sier i 1. Korinterbrev kapittel 8. Vi begynner i vers 3. Hvis noen mener at han vet noe, så kjenner han det ikke slik han burde gjøre det. Men hvis noen elsker Gud, da han kjent av han. Så her kommer det, vers 4. Når det spørsmål om å spise av kjøtt som offret til avgudet, vet vi også at det ikke finnes noen avgud i verden. Og at det ikke finnes noen annen Gud enn en. For selv om det noen som kalles guder, enten i himmelen eller på jorden, siden det mange guder og mange herrer, det likevel for oss bare en Gud, vår far.
Alle ting av ham, og vi til for ham. Det en Herre, Jesus Kristus, og alle ting ved ham, og vi lever ved ham, vers 7. Men det ikke alle som har denne kunnskapen, for noen som i sin samvittighet bundet til avguden, spiser enda det som offret til en avgud, og deres svake samvittighet blir besmittet. Mat forandrer ikke vår stilling for Gud, om vi spiser eller ikke spiser, om vi blir hverken bedre eller verre. Men pass på at denne friheten dere har ikke på noen måte blir til en, hva står det, snublestein for de svake. For hvis noen ser at dere som har kunnskap spiser i et avgudstempel, vil ikke da samvittigheten til den som svak bli så frimodig at han spiser av avgudsofferet? Slik skal din kunnskap føre til at den svake går fortapt, det mennesket Kristus døde for? Vers 12. Når dere på den måten synder mot søsken og sårer deres svake samvittighet, synder dere mot Kristus. Hvis mat fører min bror til fall, vil jeg aldri i evighet spise offerkjøtt, så jeg ikke fører min bror til fall. Veldig interessant. Paulus sier, ok, her det ikke jøder som har kommet til troen, og de kommer fra en viss bakgrunn. De har vært i denne tempel, og de har offret til avgudet. De har vært i en situasjon hvor de har vært opptatt av en avgud. Nå har de hørt om Jesus. De har beveget seg vekk fra denne avgud, og nå følger de etter den sanne Gud. Og når de da skal kjøpe mat på markedsplass, ja, så faktisk dette vanskelig, fordi når de ser denne maten, og de vet at det blitt dedikert til denne avguden, så sier samvittigheten deres, ikke kjøp det. Og Paulus sier, vet du hva? Du skal respektere denne tanken. Du skal respektere at de ikke ønsker å spise denne maten. Du skal ikke være en snublestein for dem. Samtidig sier han at det finnes egentlig ikke noe avgud, det jo bare en Gud. Så det ikke i seg selv sunn å kjøpe denne maten og spise det. Du har ikke syndet når du har gjort det, men det bedre å ikke gjøre det hvis din bror ser deg. Da det bedre å ikke være snublestein for ham. For det som hadde skjedd at de begynte å anklage hverandre. Så den som kommer til troen, den hadde sett at de hadde sett at andre hadde kjøpt det maten og spist det, og så tenkte de seg selv, ja, men det kan ikke være riktig det der. Og så begynte de å dømme, ikke sant, de andre for å gjøre det. Og men det skjedde også motsatt, at de som kjøpte det, de tenkte, ja, men de veldig svake, at de ikke klarer å se at det finnes bare en Gud, at det ikke noen avguder. Hvorfor har de sånn stort problem med å kjøpe denne maten der? Så de begynte å dømme hverandre i disse saker, og så sier Paulus, sånn skal det ikke være. Jesus har dødd for oss alle, og vi skal ikke dømme hverandre i disse tingene. Så med den forståelse og bakgrunn fra 1. Korinther kapittel 8, så tror jeg vi kan forstå litt bedre det som skjer i Romerbrevet kapittel 14. Så hvis vi går tilbake til Romerbrevet kapittel 14, så ser vi her at når det snakkes om mat, ja, så det ikke snakket her om det som rent eller urent fra en perspektiv som Gud har åpenbart tidligere i det gamle testament. Det ikke snakk her, om et dyr som nå greit å spise, eller en dyr som ikke greit å spise. Men dette snakk om hva som har blitt offret til en avgud, og hvordan det skal oppfattes i det større bildet. Og man skal ikke dømme hverandre i det. Senere i Romerbrev kapittel 14 så det veldig interessant, for det et ord som brukt et gresk ord på uren, som vi skal se litt nøye på, og så skal vi se hvordan det ganske klar fra teksten, fra det opprinnelige språket, at Paulus snakkes her om noe mer enn selve dyr som ren eller uren. Men la oss lese litt videre og se hva som står her i vers 5 og 6. For det var ikke den eneste sak som de stod ovenfor, dette med maten. Men det var noe annet også. Vers 5 og 6 så står det.
en sätter en dag högre än en annan, den andra håller alla dagar för att vara lika. En var må bara vara fullt överbevist i sitt eget sinn. Den som tar vare på en bestämd dag gör det för Herren, och den som inte tar vare på en bestämd dag gör det för Herren. Den som spiser, spiser för Herren, för han ger Gud tack, och den som inte spiser gör det för Herren och ger Gud tack. Så det var inte bara maten som var en sak som de står omför här, det var också dagarna, står det här. En sätter en dag högre än en annan håller alla dagar för att vara lika. Det som Paulus är inne på här, det är dessa dagar som är högtidsdagar för jöder. Husk att i judendomen så har du den ukentliga sabbat, men du har också andra dagar utanom den ukentliga sabbat. Du har påske, och så har du de olika högtider när det gäller usuret bröd och andra ting som man läser om i den gamla testament. Det var viktiga begivenheter för judarna. Vi vet att de fann sin uppfyllelse i Jesu liv, i det Jesus döde. Så det var inte nödvändigt efter Jesus död att hålla dessa högtidsdagar längre. Men visst du var en jöde och du hade vuxit upp med dessa högtidsdagar, så var detta väldigt speciellt för dig. Och visst du då kom till troen på Jesus och du tog han emot som Messias och du blev en kristen, så var det inte över natten att dessa dagarna inte hade någon mer betydning för dig. De hade fortsatt en betydning för dig. Du hade ju vuxit upp med detta. Och så säger Paulus, men för grekerna, ja, så hade dessa dagarna ingenting att säga. Så nu är det motsatt, ser du det? Det är motsatt från den första sak som vi var inne på med maten. För med maten så var det hedningar som hade en problem med att köpa mat, kött som var offret till avguder. Det var de som hade en problem med det. Jöderna hade inte problem med det, för de vet ju att det finns bara en gud. Nu är det motsatt, för här är det jöderna som har en dag som är viktig, högtidsdagar. Men för de inte gör det, så var inte detta här så viktigt. De hade inte någon relation till det. Men det är samma princip som Paulus får fram här, och det är principen att man ska inte döma varandra i detta. Man ska lära vara. De icke-jöder skulle inte laga en stort problem för de jöderna som har kommit till troen, visst de hade någon relation till dessa högtider. Det betyder inte att de skulle lyfta detta fram som budskapet, för det var det inte. Budskapet var Jesus. Men om de hade någon relation till detta från fortiden, så lär detta vara. Icke laga det till den största sak här i menigheten. Paulus säger icke döm varandra i detta. Jag märker hur han på en måte samlar sina tankar här i det vi läser vidare i vers 7-13. Och jag tror här kan vi verkligen se principen av det Paulus säger. Vers 7-13 i Romerbrev kapitel 14. Och jag älskar vers 7. Detta är liksom kärna i det vi snackar om här. Han säger, för ingen av oss lever för sig själv. Wow! Ingen av oss lever för oss själva. Så någon gång kan vi vara väldigt upptatt av min tro. Jag ska utleva min tro. I don't care about people around me. Jag gider inte att tänka på folk runt mig. Jag ska ha min tro. Jag ska leva ut troen akkurat som jag vill. Och så glömmer vi att allt som vi gör har faktiskt en påverkning till de som är runt oss. Och visst icke-jöderna bara tänkte på sig själv, ja, så skulle de, kunde de lätt bli en snubbelstein för jöderna som hade kommit till tro. Och hvis jöderna som hade kommit till tro bara gjorde det de var upptatt av, så kunde de lätt vara en snubbelstein till de icke-jöder som hade kommit till tro. Så Paulus säger klart, ingen lever för sig själv. Titeln till denna talen idag är att leva för andra. Och det tror jag är en princip som vi kan få ut av Romerbrevet kapitel 14. Icke lev för dig själv, lev för andra. Hur kan jag vara en del av Guds lägeme?
Hvordan kan jeg være en del av menigheten I det jeg ikke bare lever ut min egen tro, men også at jeg oppmerksomhet, at jeg lever på en slik måte at jeg ikke en snublestein til de som rundt meg. At andre kan bli dratt nærmere Jesus gjennom min oppførsel I menigheten. Amen? Det Paulus som ønsker å få dette fram. Ingen av oss lever for oss selv. Og ingen dør for seg selv. Han går videre I vers 8. Når vi lever, lever vi for Herren. Og når vi dør, dør vi for Herren. Derfor hører vi Herren til, enten vi lever eller dør. Derfor døde jo Kristus, sto opp og ble levende igjen, for at han skulle være Herre både over døde og levende. Hvorfor dømmer du din bror, sier han I vers 10. Eller hvorfor viser du forkast for din bror? Vi skal alle stilles fram for Kristi domstol. Det står skrevet, så sant jeg lever, sier Herren, for meg skal hvert kne bøye seg, og hver tunge skal bekjenne for Gud. Vers 12, framfor Gud skal det være enkelt av oss avlegge regnskap for seg selv. La oss derfor ikke lenger dømme hverandre, men fell heller den dom at dere ikke legger en snublestein eller en årsak til fall for en bror. Så han inne på noe utrolig viktig. Selv om vi ikke møter de samme utfordringer som det første århundret, med maten som dedikert til avgudet, og selv om vi ikke har de samme utfordringer I vår menighet når det gjelder høytidsdager som jøder var opptatt av, så har vi andre ting. Vi har andre ting som kanskje noen ganger kan få plassen der hvor de ikke skulle få plassen. Det som sagt, uessensielle ting kan bli lett laget til de essensielle ting. Og når den uessensielle blir laget til det essensielle, så får man den konflikt I en menighet. Jeg kom over denne sitaten fra Augustin som sa det følgende. I det essensielle, enhet. I det uessensielle, frihet. I alt, kjærlighet. Amen. I det essensielle må vi ha enhet. I det uessensielle må vi gi hverandre frihet. I alt, kjærlighet. Hva skjer når du lager den uessensielle til det essensielle? Ja, så får du hverken enhet, frihet eller kjærlighet. Så blir alle tre borte. Så Paulus han inne på noe veldig viktig her I Romerbrev kapittel 14. Han sier at det noe som essensielt. Vi må forkynne Jesus. Vi må forkynne at Messias har kommet. At han har stått opp. At han lever. At han snart kommer tilbake. Vi har et budskap som vi sang om I vår åpningssang I dag. Vi har et budskap. Men noen ganger det ting som kan komme inn. Ikke essensielle ting som kan ta plassen. Av det budskapet som vi har som et folk. Og akkurat som det skjedde I det første århundret, så kan det også skje I dag. Og vet du hva jeg synes så vakkert, hvis vi går tilbake til Romerbrev kapittel 14 og vers 4, så sier Paulus det følgende. Han sier, hvem du som dømmer en annens tjener? Han står eller faller for sin egen herre. Og så legger han til denne oppmuntrende setning her. Sannelig, han skal bli stående. For Gud mektig til å holde han oppe. Så I den situasjonen som de står ovenfor, hvis det var noen jøder som sa, ja, men det jo veldig rart at de ikke kan kjøpe det der maten fordi det offeret til avgudet. De har virkelig et problem. Jeg stiller faktisk spørsmål til om de virkelig her frelst. Og hvis på andre måter de ikke gjør det, sa til jødene, de har virkelig et problem med disse høytidsdager. Kan de bare legge det helt bak seg? Hva har dette med dette å gjøre? Og de begynte å dømme hverandre. Så sier Paulus, I det dere dømmer hverandre, så skal jeg si noe til dere. Gud kan få dem til å stå I dommen. Amen. Du vet ikke hva slags bakgrunn de kommer fra. Du vet ikke de utfordringer som de har. Gud skal ta vare på dette. Du trenger ikke å dømme. Du kan heller be for dem. Jeg tenker noen ganger det også slik for oss. Vi vet ikke hva slags bakgrunn en person har. La oss være forsiktige og dømme, men heller be for at Gud må la denne personen stå I den siste dommen. Så kommer vi til vers 14, som jeg synes veldig interessant, og jeg gjorde en liten sånn ordstudie på dette her I uke.
som jeg har lyst til å dele, som jeg tror kan få litt mer klarhet rundt denne teksten, som veldig ofte misforstått. Og jeg håper ikke at dette blir for teknisk, men jeg tror alle oss klarer å følge med denne tanken som jeg ønsker å dele. Se på vers 14, og det står det følgende. Det vet jeg, sier han, Paulus, det vet jeg, at det er jeg, og det er jeg overbevist om ved Herren Jesus, at ingenting er urent i seg selv. Men for den som anser det som urent, for ham er det urent. Jeg har ofte hørt at denne teksten har blitt brukt til å vise at man kan rett og slett spise alt og drikke alt som finnes i dag, fordi det er jo ingenting som er urent. Jeg har ofte hørt folk som har sitert denne teksten til meg når jeg har prøvd å løfte fram fra Bibelen at det faktisk finnes noe som Gud kaller for rent og noe som han kaller for urent. Så sier de, nei, det er en gammel testament, det er en gammel pakt. I den nye pakt så er det ikke slikt, og så er ofte Romerbrev kapittel 14 og vers 14 brukt. Paulus sier jo at han er helt overbevist at det er ingenting som er urent i seg selv. Men når du ser på denne teksten i sammenhengen, og når du går til ordet som han faktisk bruker her, så er det utrolig interessant å se hva han egentlig sier her. Og man oppdager kanskje ikke det med en gang på overflaten, man må gå litt dypere inn i dette her. For ordet som er brukt her, urent, det er et gresk ord, og det greske ordet som er brukt her er ordet koinos. Men på gresk så finnes det faktisk to forskjellige ord rundt disse temaene. Det ene er koinos, og det andre er akathartos. Og forskjellen er utrolig viktig, fordi uren, som vi ofte forstår uren, det er det ordet akathartos, men det er ikke brukt i denne teksten. I denne teksten er ordet koinos brukt. Hva betyr koinos? En bedre oversetting av koinos til det norske språket, det er faktisk ordet vanhellig. Du har vanhellig, og så har du urent. To forskjellige ord på norsk. Vanhellig, urent. På engelsk sier vi common and unclean. To forskjellige ord. På gresk, koinos, vanhellig, akathartos, urent. Dessverre har nesten alle biblene oversatt denne ord faktisk feil i vers 14. De har tatt ordet på gresk er, på det opprinnelige språket, koinos, så det skulle være vanhellig, men de har brukt ordet urent, som er egentlig akathartos. Men du tenker, ja, men dette er bare sånn teknisk, hva mener du med dette her? Hva er forskjellen med dette her? Jeg skal ta dere med til en historie som viser veldig nøyaktig hva som er forskjellen med disse to greske ord, og hvordan de kan benyttes og bør benyttes i sammenheng med Romerne 14. Hvis du slår opp til Apostelsgjerninger kapittel 10. Apostelsgjerninger kapittel 10, og dere tror jeg kommer til å huske denne historien som vi finner der. Og dette er direkte kobling til hele greia som Paulus vil få fram i Romerne brev 14. Det kommer vi til å se snart. Men i Apostelsgjerninger kapittel 10, så er det at Peter han får en syn. Og dette syn er veldig avgjørende for at evangeliet kan gå til de ikke-jøder. Fordi Peter har et problem som mange jøder hadde på den tiden. Problemet var at de så på ikke-jøder som annerledes, og hvis de skulle være sammen med dem, de så på dem som uren, og hvis de skulle være sammen med dem, så skulle de også være besmittet av den urenheten. Så de holdt seg bort fra andre folkeslagene. De skulle ikke engang gå i et hus. Så her er det problem. Evangeliet skal spre til alle. Hvordan skal man gjøre hvis de ikke engang kan gå inn i et hus av en ikke-jøde? Og så får Peter en syn. Og hva får Peter se i denne synen? Vi kan lese dette her. Apostelgjerningen kapittel 10, vers 9. Dagen etter, mens de var på reise dit og nærmet seg byen, gikk Peter opp på hustaket for å be. Det var omkring den sjette time, og han ble sulten og ville spise. Men mens de stelte i stand, falt det en henrykkelse over ham. Han får en syn, og han så himmelen åpnet,
Och en gjenstand som en stor duk knyttet i de fyra hjörnena dalte ner till ham och blev sänket helt ned på jorden. Lägg märke till vers 12. I den var alla slags fyrbeinte dyr på jorden, vilde dyr, krypdyr och himmelens fuggle. En röst kom till ham, vers 13. Reis dig upp, Peter, slakt och spis. Men Peter sa, slett icke, herre. Jag har aldrig spist, och här kommer de två orden på gresk. Jag har aldrig spist något vanhelig, koinos, eller ukrent, akathortos. Jag har icke spist något common or unclean. Och hela poängen här är att när denna duken kommer ned och Peter ser den, så är det alla slags dyr i det. Rena dyr och urena dyr. Poängen är icke att han ska nå ändra sitt diet och börja spisa urent dyr. Det var inte poängen med denna syn. Poängen med denna syn var att visa Peter att nu kan han gå in till de icke-göra och han blir icke besmittad av dem, men de ska heller bli besmittade av evangeliet. Och genom denna syn så visar Gud till Peter att det är rendyr som är samma med urendyr i det synet. Han ser en sau som är ren, och kanske på sidan så ser han en kamel som är uren. Han ser de på sidan av varandra och så ser Gud, du må icke kalla Gud, det Gud har renset må det icke du kalla vanhelig, koinos. Jag gick tillbaka igår så tänkte jag ska göra en liten check här. Vi har en god del barnebibler i huset vårt. Elias och en av de älskar sådana barnebibler. Så vi har säkert en 6, 7, 8 barnebibler. Och så tänkte jag, okej, jag ska checka i de barnebibler hurdan tegningen är runt denna syn i Apostelsgärningen kapitel 10. Var enaste tegning som av denna syn, av denna historien, ser du denna som kommer ned, och i denna duken är det bara uren dyr. Bibelsk sett är det ju inte riktigt. Bibelsk sett så var det både koinos och koinos och vad var ordet nu? Akathortos. Du hade bägge. Och bägge var ju nödvändigt, för där kan Peter förstå att okej, det är inte längre så att den rena blir urena på grund av den är på sidan av den urena. Jag kan faktiskt gå till de icke-göda och jag kan vittna till dem och jag blir inte uren på grund av det. Det är faktiskt det Gud önskar för mig. Och det ser jag i efterkant av den historien, att Gud öppnar en väg så att förkynnelse kan gå till hedningar genom detta. Tillbaka till Romarbrev kapitel 14 då. Vilka ord då är brukt i vers 14? I Romarbrev 14, vers 14 är icke ordet akathortos brukt, men heller ordet koinos. Med andra ord, en bättre översättning av vers 14 hade varit vanhelig istället för uren. Han säger, det jag vet är det jag är överbevist om, att Herren Jesus, för Herren Jesus, att ingenting är koinos, vanhelig, i sig själv. Men för den som anser det som vanhelig, husk att icke göra som har varit i hedensk praxis och har sett att maten har blivit offret till avgudet, ja, för dem är det vanhelig, för dem är det koinos. Så la det vara slik. Men det är egentligen inte koinos, säger han. Det gör en väldigt annan betydning till texten än det ofta har blivit gitt till den. Guds lov när det gäller vad som är ren och uren är fortsatt viktig för oss idag. Det är inte det Paulus snackar om här. Paulus snackar om det som har blivit gjort, det som har påverkat av det urena, det som har blivit koinos, the common, det vanhelige. Det är det han tar upp i denna texten. Men vad har det att betyda? Vad slags betydning har detta i det större sammanhang? Egentligen väldigt intressant, för hela poängen med Paulus är i Romarbrev kapitel 14 är att evangeliet ska gå fram till alla. Och vi ska inte lägga någon snubblestein för att människor kommer till troen. Inte vara en snubblestein för de som omvänder sig och kommer från olika bakgrunder.
Lägg märke till hur han uppfordras till enhet i denna texten här i Romarbrev kapitel 14. Vi ska inte läsa hela kapitlet, det har vi inte tid till. Men jag har bara lust att ta fram någon vers från både kapitel 14 och 15 som visar att han kallar till en enhet i Guds folk. Kapitel 14, vers 19 så står det: Låt oss därför ivrig söker efter det som tjänar till fred och det som förer till uppbyggelse av varandra. Och så visst du går ner till vers 15, kapitel 15 och vers 2 så står det: Var enkelt av oss ska vara till behag för nästen, till hans bästa, för det förer till uppbyggelse. Och så visst vi går lite längre ner till vers 5 och 6 som vi läste som skriftläsning: Må så tålmodighetens och tröstens Gud hjälpa dere till att ha det samma sinnelag inbördes i samsvar med det som är i Kristus Jesus, så dere med ett och samma sinnelag och med en mun kan ära Gud och vår Herre Jesu Kristi far. Han uppfordrar till en enhet. Icke vara en snubbelsten för varandra. Icke döma varandra. Ha en enhet. Men den enhet betyder icke att de icke har forskjellige relationer till sakerna som fantes på den tiden. Men den må överses för den större sak som är Jesus och hans budskap. Som jag sa så bör vi ha enhet i det essentiella. Frihet i det uessentiella. Och kärlighet i allt. Detta är budskapet av Romarbrevet kapitel 14 och 15. Till avslutning så har jag bara lust att ta fram några få vers här i kapitel 15 som handlar om Paulus och hans egen planer för att komma till Rom. Och jag syns det är väldigt inspirerande att se att han hade en ambition för budskap och nå mycket vidare än det hade på denna tidspunkt. Lägg märke till Romarbrev kapitel 15 och vi går till vers 20. Slik har jag satt min ära i att förkynna evangeliet där Kristi namn icke för var nämnt, så jag icke skulle bygga på en grundval som en annan hade lagt, men som det står skrevet, de som han icke har blivit förkynt för, de ska se, och de som icke har hört ska förstå. Det är en väldigt edelt på måte aim, en väldigt sån hensikt och här i livet, vision och syn och här i livet, och vilja göra känt budskapet för de som aldrig har hört det för. Han snackar till och med om sin planer här i kapitel 15 om att resa till Rom. Han kom ju till slut till Rom, men inte som en fri man, men som en fanger. Men till och med då så brukte han anledningen till att skriva brev som vi har nu i det nya testament. Han var uhindret i det han delte evangeliet med alla som var runt han. Han säger i vers 22: Av denna grund har jag gång på gång blivit hindret att komma till dere, men nu, när jag icke längre har något sted att tjäna i dessa områden, och då jag i alla dessa år har längtat efter att komma till dere, vill jag komma till dere när jag reser till Spania. Det är intressant, han hade en plan att förkynna i Spania. Det skedde icke. Hans liv blev kortet ned på grund av att han dörde som en martyr i Rom. Men han hade planer, stadig väck. Paulus kom icke till den punkt där han säger, ja, nu är det tid att bara avsluta. Nu är det tid att pensionera mig och sätta mig lite tillbaka i en god stol. Jag har ju nått många av redan. När han säger, vet du vad? Jag vill till Spania. Jag vill vidare. Och jag tror det kan uppmuntra oss idag för att ha ambitioner för Guds sak. Vad slags ambitioner har du för att du gör Jesus känt i din krets, inflytelseskrets? Bruk anledningen för att dela han. Begynn i din egen gata. Nu har vi ju möjligheter. Vi har ju en bokprojekt nu med att få ut mot historiens klimax. Och vi har någon broschyr som alla kan dela. Du kan begynna i din gata. De som du möter från dag till dag. Bruk anledningen. Ha ambitioner för att göra Jesus känt i din närmiljö. Paulus, han säger: Jag vill gärna till Spania. Han fick inte gjort det. Men
Men jeg tror Gud smilte med anerkjennelse for hans ambisjon for å gjøre han kjent. Vi vet ikke hvor lenge vi skal leve. Vi vet ikke hvor mange år vi har fått i denne verden. La oss bruke anledningen til å dele dette budskap som vi har fått. Og til avslutning har jeg lyst til å lese Romerbrev kapittel 16. Det er egentlig mange, mange hilsene som vi finner i denne kapitlen til alle mulige mennesker i Rom. Men jeg elsker det som Paulus skriver i vers 20. Og dette er en fantastisk avslutning til Romerbrevet. Han sier det følgende, Romerbrevet kapittel 16 og vers 20. Og fredens Gud skal knuse, snart knuse Satan under deres føtter. Vår Herre Jesu Kristi nåde, være med dere alle. Amen. Han sier, dette kommer til å skje. Det er en kamp mellom godt og ondt. Men Satan, hans hode, skal knuses under deres føtter. Husk at Romerbrevet begynte med å fortelle oss at evangeliet har kraft. Hele historien i Bibelen begynte med det løftet at Jesus, Messias, skal komme. Og hva skal han gjøre? Han skal knuse hoden til slangen. Og her sier Paulus, siden Jesus har knust slangens hode, ja, så skal også Satan, slangen, skal bli knust under deres føtter på grunn av kraften som finnes i evangeliet. La oss ta imot denne evangeliet som er kraft, som er Guds kraft til å lede oss på hans veier. Som åpenbarer Guds kjærlighet i det han sendte Jesus til denne jorda. La oss ta imot evangeliet fra Romerbrevet sånn at vi kan være i stand til å stå imot ondskapen i denne verden. Ikke på grunn av vår styrke, men hans styrke. Og i det vi tar imot Guds kraft, la oss også be at vi ikke må bli til en snublestein for de som er rundt oss, men at vi kan hjelpe og oppmuntre hverandre i denne troen på denne fantastiske Jesus. Amen. Skal vi be sammen. Vår himmelske far, jeg vil takke at du har vært sammen med oss gjennom Romerbrevet. Det har vært en spennende reise, og vi takker deg for alle åpenbaringer du gir gjennom denne boken. Og jeg ber i det vi går fra dette stedet i dag, at du må minne oss at du har gjort oss til et vitne for deg. Hjelp oss å ha disse ambisjoner som Paulus, og kunne spre deg. Kunne spre den budskapet langt. Vi vet at du snart kommer igjen, Herre. Og vi gleder oss til den dagen vi kan se deg ansikt til ansikt. Hjelp oss å kunne fullføre det løpet som du har satt foran oss. Vi takker deg for din godhet. I Jesu navn. Amen.